Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen, folkens. Tusen hjertelig takk hvis du velger å like denne videoen. Nærmere 300 likes hadde vært så koselig. Det hadde vært så koselig hvis du også var ny og ville abonnere på denne kanalen her. Tusen hjertelig takk hvis du faktisk velger å gjøre det. Det hadde betydd veldig mye. Det er jo den vi har, men hun vil jo ikke sove i den. Åh, gud av meg, vi tar den. En annen ting jeg har litt lyst til å gjøre er å putte noen sånne her i... Åh, kanskje vi skal stå på skøyter? Så gøy! Jeg ser at den er jo utenfor hogården vår. Der. Hva hvis vi setter ut noen sånne her hindre? Det var middels... Nei, det var høy hinder. Kan vi trene Bella litt? Så gøy! Så tar vi en liten hinder her. Og en liten hinder rett etterpå igjen. Og så var det noe rør og sånt der. Der. Uff, det var egentlig litt fæl farve på de røra, men det går fint. Og så tar vi sånn, for imellom der så kan jeg hoppe litt på den her. Lager vi en sånn bane på en måte. Liten rampe. Skal vi sjekke hvordan det går med Bellies? Det var ganske mørkt her ute. Løp gjennom hinderløypet med Bella. Se, der kommer jeg løpende. Det fryser mens jeg løper ut. Kommer Bella nå, eller hun skal la sove? Sånn som jeg har gjort ellers. Så gøy! Hvor er Bella? I trei, kom igjen Bella. Vi fryser jo jævlig her ute. Nei, da løpte vi jo inn. Bella har ikke engang rukket å komme ut. Den snøstormen, altså, det er ikke bare bare. Oi! What? Gå hit. Eller vi kan jogge hit til og med. Å, så Bella! Skal vi prøve hinderløype? Åh! Vi bare... Nei! Tenn på! Det var litt heavy, eller? Ja, vi fikk ikke gjort noe fordi at det der blir for kaldt og alle vil bare løpe inn. Så vi får veldig vente til snøstormen gir seg, så kanskje man kan gjøre noe da. Men, altså, stå på skøyter selv om det er litt snøstorm er jo koselig da. Skal vi prøve? Hvis hun vil være med, da. Hva jeg gjør nå? Ok, skal vi prøve å lede gjennom hinderløypet igjen nå, eller? Jeg skjønner ikke. Ja, det virker som jeg skal prøve å lede gjennom hinderløypet. Jeg skjønner ingenting, ja. Så søt, men det går jo feil, da. Er det sånn du skal liksom kjøre? Ja, det var feil, ja. Han løper bare inn, så da gir vi opp. Skal du male på det maleriet? Nei, det er hun andre som driver med det. Er hun å stå på skøyter alene også, eller? Ja, se der! Hun er anspent fordi... Hva i all verden gjør jeg her ute i snøstormen? Det er som å se meg på skøyter, altså, det kudder ikke. Kom deg inn, du. Trist fordi... Dukkehusdøs. Lei av å leke med dukkehus. Ja, men da går vi og snakker med henne. Å, det var varmt når han kom inn hit. Det var deilig. Skal vi prøve å legge bikkja nå, da? Og snakke om dagen. Ja, hvordan går det generelt? Det går egentlig ganske bra med henne. Hvor er Bella igjen? Anders ble eldre! Anders har bursdag! Han skal være kreativ. Maler. Han skal være selvsikker. Nei, han skal være selvsikker. Nei, han bør ikke være kreativ. Han skal være mental. Der, ja. Der ble han eldre! Hvor er bikkja? Bikkja er der ute. Den kan jo ikke være der ute nå. Det er jo så kaldt. Vi må egentlig gi en kake da. Han er bursdag. Lage en kake til Anders. Ta så... Hva er det som skjer da? Dagens post er levert. Vi skal sjekke posten etterpå. Bak. Går det ikke an å lage noe bedre kake til Anders da? Ja?
gourmetmåltid, først og fremst. Kjør på. Og så... Sjokoladekake, da. Det er jo koselig, det òg. Legger Bølle seg ned der nå. Kom igjen! Ja! Endelig! Hun ville nemlig ikke ligge på de andre greiene, men der vil jeg legge seg ned. Å, så bra. Det virker som hun likte den der bedre. Så nydelig, for da kan hun endelig sove der. Ja, da har du også lagt deg til å sove. Du har også lagt deg til å sove på sofaen. Ja. Ja, of course, for han kan ikke ha den barnesenga lenger, for nå er det jo veldig mye barnegreier her, da. Kan han ha en dobbeltseng, liksom? Eller er han for liksom voksen til å sove i det, holdt jeg på å si. Ung, mener jeg. La oss bare trykke play og se. Ja, han kan sove. Ja, det er på en dobbeltseng. Så deilig, egen dobbeltseng og greier. Men det er kanskje ikke så populært å leke med sånn. Griner, liksom. Det hørtes jo ikke helt bra ut. Nei, det er ikke greit. Sånn, skal du spise den maten din. Og så skal du gå en tur på do. Hvor er bikkjene? Skal han ut og trene på de greiene der igjen? Oi! Jøss. Yes. Der står du opp, og så spiser du yoghurt. Nå lager vi sjokoladekake. Ja, men der står det jo kake der! Å. Skal du gå en tur på toalettet før du tisser på deg? Har vi enda en kake? Nå har vi kake til begge to. Da spiser vi. Sett på bursdagslys. Hva er det du gjorde for noe? Hvorfor gjorde du det? Er det for å reparere det? Ja, jeg skjønner godt at du skal grøte over ødelagt dokkehus. Hvor er det ødelagt? Feiring! Ja, du burde fikse det her nå. Sitter du her? Skal du feire guttungen din? Eller skal du sette det der? Så han får satt seg der. Du blir en voksen gutt! Så tar jeg en kake. Blås ut lys. Ohohoho. Nei, du skulle ikke bli enda eldre! Jeg visste ikke at du ble enda... Oh no. Oh no, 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 no. Jeg skal være kreativ innen... Ja, men nå får han bare bli tenåring. Nå har vi gjort det. Han får bare være tenåring. Han skal være glad i popularitet som personlig trekk. Geni. Der er vi. Sorry, bro. Du ble plutselig tenåring fordi jeg klarte å blåse ut et lys. Skikkelig sånn herre. Ok. Sorry. Du var veldig voksen til å være tenåring. Høy. Ja, du burde lage den maten din ordentlig. Men da tenker jeg at vi skal kose litt. Hvorfor er jeg ukomfortabel, da? Hvorfor maser du på at du skal bli med på date? Kose litt. Følelse oppnådd. Det er gøy å være med de grøver sammen med deg. Jeg håper du tenker det samme om meg. Ja, du, hallo. Jeg har sommernesse nå, altså. Det er ikke glemt bursdag. Vi har hatt bursdagsselskap for deg. Det er bare at vi feiler litt på bursdagsselskapen. Selskapet. Så du ble plutselig ganske mye større enn det du egentlig skulle bli. Så da vet jeg det. Ikke blåse ut lys. Men nå får du bare bli tenåring. Og nå skal jeg rett og slett gjøre det jeg tenkte jeg ikke skulle gjøre. Men vi gjør det likevel. For nå har vi et tenåring i hus. Why not? Men da kan han faktisk begynne med YouTube og sånt som jeg ville at han skulle gjøre. Hva er det du trykka du skulle gjøre? Jeg skal spille en video. Munter vlogg. Gikk det? Nei, hun skal på jobb, hun nå.
skulkjobben din. Du er ikke ferdig med å prøve å lage babys. Ah, vannet blir skitt. Juk! Rengjør. Sånn. Nå skal vi prøve å lage babys. Med skulka jobben for å lage babys. Oh, yeah, de svære øya. Så får vi se da. Vi gidder ikke sånne graviditetstester eller noe sånt. Her skal vi best sjekke om det blir babys på dem. Og så skal vi ikke blåse ut lyset på neste kake. Og i alle dager. Med hatten på. Ukomfortabel fordi... Uren kilde. Du har jo nettopp... Jeg hadde blåst etter prosent til jobb. Æsj, nå ble det uren kilde. Nå må du faktisk... Kan du ta en lur i vannet? Sånn. Nå skal jeg prøve å ta en lur. Se. Da kan du faktisk sove i vannet. Hvor trygt er egentlig det å ligge og sove i et vann? Det så digg ut da, men det likevel. Min første vlogg. Hei! Jeg heter Anders. Og dette er min første vlogg. Men du, Lukas, ikke sov der. Gå og sov der. Fortell en utrolig historie. Det betyr mye for meg at du har tid til meg, og jeg vil bare at du skal vite det. Så koselig. Hva er det du driver med? Skal ikke du gå og legge deg, Lukas? Hva er det du skal for noe? Ta et bad og greier, da. Jogg for å rydde tankene. Se på stjernene. Flere valg. Den vasker seg, og er så flink. Skal vi invitere noen bort, da, så Lukas kan bli kjent med flere her, liksom? Jeg vet at du kommer for kjent til jobb. Bryt med husene for litt. Vi må jo lov å skulke litt i nyhene. Inviter til å henge sammen. Hun inviterer til å henge sammen. Hun er gjerne dama. Hun må hilse på guttungen, eller... Hva heter det? Hun må hilse på tantebarnet sitt. De er jo helt like. Så sykt å se på. Men det bor jo bikkja, egentlig. Er bikkja ute der enda? Nei. Jo, det er den. Hilse på hun, da. Vis muskler. Skulle ikke de bare snakke sammen? De bare... Morsom. Nei, ikke det morsom i det hele tatt. Kan han trene, egentlig? Løpe brystet frem. Tenåring. Jeg synes han ser så voksen ut å være tenåring. Men han sover. Gå på do. Og så skal jeg, tror jeg skal sove. Invitere på besøk for å liksom sove. Det er ikke tålig. Lukas er snart bursdag nå. Se, han jogger da. Han blir sikkert sliten. Ja. Trøtt. Gå og legge deg, du. Men nå er du tenåring, så du trenger faktisk egentlig ingenting av det da på rommet her, fordi jeg klarte liksom å gjøre deg litt fort voksne. Altså bokhylle og alt, vi fjerner det. Den da. Men den der stolen der kan vi selge. Og så kan du ha en annen stol. Er det noen som bruker det? Her har vi en kontorstol. Her må vi ha noe... Når du tenåring... Ja, ok, da er jeg 13 oppover da. Tenåring er vel frem til 19. Men likevel, jeg trenger ikke noe spesifikt leker. Du kan heller ha bøker, liksom. Bokhyller. Bokhyller. Den var litt fin. Sånn. Sånn. Sånn, jeg trenger ikke noe spesifikt leker til deg nå, når du begynner å bli voksen gutt. Ok, folkens, da sier jeg bare tusen hjertelig takk for at du så på dagens video. Dette var jo da litt grann uheldig, kanskje. Det var ikke meningen å gjøre han til tenåring allerede. Han skulle jo være barn. Det var en mistake. Jeg visste at folk hadde nevnt at hvis du blåser ut lys, så blir du eldre. Men jeg trodde ikke det var på den måten når de allerede snakket om å feire bursdag, så det får bare være. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper vi snakker snart i en video om ikke alt for lenge, og så får dere kose dere videre. Ha det godt.